Velkommen til Dagsorden, fredag 22. mars, rett før Palmesøndag. Med meg har jeg samfunnsdebattant Ole Jørgen Anfinsen, som jeg er sikker på at en god del av seerne kjenner, fordi vi har enten omtalt deg eller brakt artikler av deg over mange år. Og vi tok dette på sparket, fordi når jeg går gjennom, vi har en lang historikk. Ja. Og vi trenger ikke gjøre det, så, i hvert fall ikke privat, men det sier noe om hva som har skjedd med Norge. Ja, det er jeg helt enig i. Ja. Det gjør det. Og jeg har jo, som jeg sa til deg her i sted, jeg har fulgt dokumentet ganske tett i 20 år. Faktisk drøyt 20 år, tror jeg. Ja. Og er jo veldig imponert over hva dere har fått til i dokument, og hvordan det har vokst og blitt stort og spennende. Så jeg tror dokument fyller en viktig rolle i norsk samfunnsliv og i mediebildet. Takk for de vennlige ordene. Jeg så et bilde her så sent som i går, og det var altså, jeg skulle finne et bilde av Dan Bishoy, redaktøren for Subjekt. Ja. Og da dukket han opp i begravelsen til Shabana. Akkurat. Og han holdt nemlig da en minnetale der, og teksten under bildet var jo at hun var frihetskjemper, kvinnesakskjemp, islamkritiker og så videre. Mange fine honnørord. Så man griper seg jo da i å tenke at det kunne gått annerledes. Altså hun ble på en måte tatt opp i Pantheon etter at like før hun døde, og etter hun døde. Det er jo sånn det fungerer, fordi det nye Norge har behov for å sette noen på sokkel. Dit kommer ikke vi. Og Shabana kunne også valgt annerledes. Ja. Hun var på kanten noen ganger. Ja, altså hun ble jo ganske hardt behandlet av, skal vi si, bare storsamfunnet. Og jeg så jo en stund etter hennes død at broren hennes, Shakil, er ikke det han heter? Ja, jo. Han mente at det hardkjøret hun hadde vært utsatt for hadde tatt knekken på immunforsvaret hennes, og at det var sterkt medvirkende årsak til at hun fikk, skal vi bare si enkelt og greit, en dødelig form for kreft, som i løpet av ikke alt for lang tid tok livet av henne. Så det er jo virkelig tragisk. Absolutt. Ja. Men mener du hardkjør fra muslimer eller nordmenn? Nei, fra det norske storsamfunnet. Altså, okay. Det var jo, jeg kjenner ikke detaljene i saken, men hun hadde denne stiftelsen som ble beskyldt for regnskapsjuks. Ja, det stemmer. Og man begikk jo nærmest et justismord mot henne. Var det det? Og jeg har sett at det folk som har god greie på disse tingene, har sagt i ettertid at det var altså bagatellmessige ting når det gjaldt regnskapsføringen i denne stiftelsen henne, som jeg ikke husker navnet på nå i farten. Og at for disse bagatellene så lagde man en kjempestor sak ut av det. De ble fratatt statsstøtten, holdt på å gå konkurs, antar jeg, i hvert fall fikk veldig anstrengt og vanskelig økonomi. Og dette gikk fryktelig hardt inn på henne, at hun ble behandlet på den måten. Og jeg, som sagt, kjenner jo ikke detaljene i saken, men jeg tror det er, vi skal ikke avfeie de tingene der. Det var jeg ikke klar over. Nei. Var det ikke Abid Raja som var kulturminister? Eller husker jeg feil? Ja, det tør jeg ikke si. Det kan jo godt hende. Han har hatt flere ulike poster på toppen av norsk samfunnsliv. I hvert fall så gikk det på hennes æreløs. Ja, det vil jeg tro. Ja. Men grunnen til at jeg tok opp nevnte Shabana, er fordi at du og jeg var, da kjente ikke jeg deg, men det var på dette møtet. Og da var det snakk om å stifte et norsk trykkefrihetsselskap, var det ikke det, Ole Jørgen? Ja, altså tenker du på det møtet hvor Shabana Rehman var en av møtelederne, kanskje hovedmøteleder? Jeg husker godt det, og Nina Vitosek var der, og Bjørgulv Brånen husker jeg, som var på den tiden sjefredaktør i Klassekampen. Han er jo senere trådt til side. Men ja, det var et veldig interessant møte, men du har sikkert noen spesielle tanker omkring det møtet. Ja da, fordi at jeg tror at Shabana og jeg hadde vært i København, fordi hun fikk
årets pris av trykkfrihetsselskapet der nede. Akkurat. For da hadde hun løftet Mulla Krekar, og de elsket henne. Så da, fordi danskene liker litt sånn sprell, og det ga Shabana. Og så kom vi hjem til Norge, og så var spørsmålet, skulle vi stifte noe lignende her? Mm-hmm. Og da gjør Klassekampen det som de har gjort mange ganger. De klistrer opp, de klistrer folk som vil noe godt til et høyre radikal program. Ja, det er jo en kjent hersketeknikk, og det har vi sett mange eksempler på de siste 20 årene. Det er nok ingen tvil om. Og det var det de gjorde med det møtet. Ja. Det ble jo fullt, men det var ingen som turte. Jo, Nina Witoszek fikk trusler. Ok, det visste jeg ikke. Jo, det gjorde hun. I etterkant av møtet? Ja. Ja. Så hun, da blir man jo... Særlig hvis den andre halvdelen kanskje ikke er helt innforstått, det vet jeg ikke, men altså, hun fikk second thoughts. Så det falt i fisk. Ja, akkurat. Og det er jo en måte som venstresiden har, det er en hersketeknikk, det er trusler, det er intimidering, og det er jo ingen som skriver denne historien, Ole Jørgen, hvis ikke vi gjør det. Nei, det er ikke mange som gjør det, for... Vi har vel en, altså mediefloraen i Norge, hvis vi ser bort fra disse alternative mediene, hvor Dokument vel er den fremste representanten i dagens Norge, men hovedstrømsmediene, de er ganske selektive, og de er preget i stor grad, sånn jeg bedømmer det, av en konsensuskultur. Og enten du er ansatt i det ene eller andre eller tredje mediet, så skriver du omtrent det som forventes av de andre mediene. Og vi ser jo også at folk går fra mellom journaliststillinger og redaktørstillinger fra det ene til det andre. Så det er ikke så veldig stor forskjell på Aftenposten, Dagbladet, VG, NRK og TV 2. Det er vel kanskje de fem største vi har. De står for veldig mye av det samme, og de virker jo noen ganger som de er ganske samkjørte. Så det er vel ikke noen veldig dristig antakelse å tenke at de som jobber for de nevnte mediehusene og enkelte andre også, de prater med hverandre. De møtes over en øl eller en kopp kaffe, og de utveksler tanker og erfaringer, og fremstår på mange måter som nokså samkjørte, i hvert fall en del spørsmål. Det synes jeg nok. Og nå er de samlet i Pressens Hus. Ja, jeg husker du skrev om det. Ja. Og der får du den der, du vet, når jeg kommer inn på Litteraturhuset, så får jeg, da går jeg litt sånn, og jeg har lyst på å komme meg fort ut. Ja vel. Fordi det er, jo, fordi det er en stemning jeg kjenner igjen helt fra 60-tallet. Ja, riktig. Og fra rød front, eller rødt, i studentsamfunnet i Chateauneuf, og det er den der kameratfølelsen, eller bohemfølelsen, en blanding av de to, som er altså, i 2024 så er det helt kvelende. Ja. Fordi verden er ikke sånn lenger. Nei, altså, her har du gjort erfaringer som jeg ikke har gjort. Du er, dels er du noen år eldre enn meg, dels så har du fartstid fra, skal vi si, venstresiden i norsk samfunnsliv. Det har ikke jeg. Men jeg har ingen problem med å tro det du sier, og jeg kan levende forestille meg at det er litt sånn konsensuskultur da, som sitter i veggene, og med en klar forventning fra kanskje unge og fremadstormende journalister og redaktører, hvordan de skal te seg. Og Danby Choi, som du nevnte nå for noen minutter siden, han er jo et ganske interessant eksempel på en som har hatt guts nok til å gå mot strømmen, og jeg synes jo, jeg er ikke abonnent på Subjekt med en rømme, men jeg har lest en rekke artikler der de siste årene, og er imponert over hva han har fått til, og ønsker han all mulig lykke til i det prosjektet der. Jeg håper at han klarer å stå imot pressen og eventuelt bare liksom gli inn i folden og bli en blant mange, men at han tør å være en alternativ stemme på sin måte. Jeg synes han har gjort en flott jobb på mange måter. Ja, han er en farveklatt. Ja. Og hvorfor jeg nevner dette, er det jo fordi venstresiden, den utvidede venstresiden, har satt seg på alle posisjoner. Og de synes det er helt naturlig. Ja, det tror jeg de synes er helt toppers. Ja. Ja. For de har litteratur, bare for å Litteraturhuset, de har Kulturhuset i Jungsgate. Ja. Det er jo også et helt hus. Ja.
bare for venstresiden. Så det ene etter det andre. Men du skrev en bok som het Selvmordsparadigme. Når var det den kom? Den ble utgitt i mai 2010. Og jeg husker godt lanseringsarrangementet som var på Litteraturhuset. Og jeg husker at du var der. Oi, ja, sier du det? Ja da, det har jeg ikke glemt, skjønner du. For jeg tror jeg leste korrektur på den. Ja, det kan godt hende. Jeg sendte manus til en rekke personer. Blant annet Thomas Hylland Eriksen, som var der i panelet den dagen. Men som overrasket meg med noe av det han sa, i hvert fall, som jeg følte nok var annerledes enn de tilbakemeldingene han hadde gitt meg på forhånd. Men, så han var jo veldig mye mer kritisk når det kom til stykket, enn hva han hadde latt skinne igjennom overfor meg, når vi hadde hatt en viss forsiktig e-postkorrespondanse. Og så husker jeg ikke helt hvor mye han leste, men altså jeg sendte i hvert fall manus til ham i god tid før lanseringen. Ja. Så det var nå en interessant opplevelse, det da. Ja. For det ville være, han ville kompromittert seg selv hvis han hadde gått god for deg. Ja. Det er vel sånn du må lese det? Ja, det er kanskje en måte å se det på. At, hvem vet, kanskje han... Jeg følte på et visst forventningspress da, fra en del av de fremmøtte. Det var jo flere journalister som satt i salen der, så han visste at det ville bli rapportert fra denne lanseringen. Og kanskje han følte på et visst press, men det blir jo spekulasjon da. Så selv om jeg tillater meg å spekulere bittelitt på det kanskje press han kan ha følt, så tror jeg at han egentlig, jeg tror det kom fra hjertet, det han sa den dagen. Jeg tror faktisk det, at han virkelig hadde lyst å sette meg litt på plass. Det synes jeg jo i all beskjedenhet han ikke lykkes så veldig godt med. Jeg tror det slo litt tilbake på ham selv også, at han gikk så høyt på banen. Men ok, han... Jeg skal ikke si så mye mer om det, tror jeg. Men jeg har sagt det til deg, og du holder muligheten åpen for en revidert utgave. Fordi dette var jo en spådom om fremtiden. Ja. Ja da, altså jeg fikk mye problemer i etterkant av den bokutgivelsen. Og det mest kjente problemet er jo at jeg mistet jobben min i Det Norske Veritas. Jeg var ansatt som forsker der, og de bestemte seg for å bli kvitt meg etter at boka kom ut. En stund etter at boka kom ut, og det som kanskje særlig var dråpen som fikk begeret til å flyte over, det var 22. juli-terroren i 2011, et drøyt år etter utgivelsen av min bok. For da ble jeg forsøkt klistret opp mot Breivik. Det var en kjempebelastning for meg og mine nærmeste, og jeg mistet altså jobben like etter at jeg hadde opptrådt som såkalt sakkyndig vitne eller ekspertvitne i rettssaken mot Breivik. Nærmere bestemt, min opptreden var i juni 2012. Og da var det bare noen uker senere, så var jeg arbeidsledig. Nevnte han deg? Breivik nevnte dessverre meg i dette manifestet sitt. Ok. Ja, det men gjorde han. Men ikke i samme grad som Fjordmann? Nei, nei. Det skal godt gjøres å konkurrere med Fjordmann der. Men, men jeg ble nevnt. Hvis jeg husker riktig, så var navnet mitt og eller nettstedet mitt, Honest Thinking, og eller boka mi, Selvmordsparadigme, nevnt, jeg tror det var 5 ganger. Det synes jeg var veldig, veldig ubehagelig. Selvfølgelig. Og det skapte store utfordringer for meg, men jeg håndterte nå dem som best jeg kunne, uten å gå på akkord med min samvittighet og min overbevisning. Men ja, du nevnte altså hva med en relansering av boka. Ja. De som eventuelt måtte håpe på det, skal ikke holde pusten, for det kommer ikke til å skje i år, det kan jeg love. Okay. Det ligger lenge frem i tid, eventuelt. Men jeg teller på knappene om jeg kanskje skulle gjøre det, men det er jo et lengre lerret å bleke, og da må jeg tenke nøye gjennom hvordan en eventuell andre utgave av boka skal se ut. Men jeg har det i bakhodet. Men nå er du blitt pensjonist. Ja, det stemmer. Så du har jo fått igjen talefriheten. Ja, altså, det
det er ikke til å komme fra. At det å bli pensjonist, som jeg ble for et snaut år siden, jeg var lærer de siste, etter at jeg mistet jobben min, som jeg sa, i 2012, så gikk jeg inn i læreryrket. Først med deltidsjobber her og der, på et par videregående skoler, i det som i dag er Asker. Og så etter hvert fikk jeg fast jobb på en ungdomsskole i Bærum, og ble der i 6 år. Gikk av med pensjon i juni i fjor, da skoleåret var ferdig, og jeg vinket adjø til elevene mine. Og det er klart at det har ikke vært bare enkelt å få jobber eller beholde jobber når man har den på en måte track recorden som jeg har, sånn at disse tingene med selvmordsparadigmen i 2010 og Breiviks terror året etterpå og rettssaken året etter der igjen, særlig de tre tingene har fått veldig stor påvirkning på mitt private liv. Kjempestor påvirkning, og jeg har vært nødt til å ta hensyn til det og ligge lavere i terrenget for å ikke bli langtidssykemeldt eller skape mer problemer for familien min. Men nå, det er enklere nå når jeg ikke lenger må please en arbeidsgiver og foreldre til elevene mine og så videre. Sånt. Og det har vært noen runder rundt disse tingene som har vært ganske krevende, men ålreit, jeg overlevde jo. Og det ser jeg, det er vi glad for. Takk, takk. Og så ser vi, altså, det du nevner ordet foreldre, jeg vil ikke komme noe mer inn på det, men altså, mediene er jo med på å piske opp en stemning, sånn at folk mister selvkontroll og hemninger, og ikke klarer å forstå hvor grensen går mellom og rett og slett dømming, å dømme sin neste på sviktende grunnlag, for å uttrykke det pent. Ja, det tror jeg du har helt rett i. Og jeg vil jo tro da, hvis vi skal prøve å se det fra deres perspektiv, at de mener de gjør en god gjerning ved å prøve å stoppe munnen på folk som målbærer det de bedømmer som å være farlige ideer. Ideer som er skadelige og som ikke bør komme frem i en normal diskusjon og vurdere sannhetsgehalten av. De må vi bare prøve å undertrykke. Det tror jeg er holdningen. Og de tenker at de gjør samfunnet gjør samfunnet en tjeneste. Og da får ikke hjelpe at det går hardt utover den som blir rammet. Men jeg synes jo egentlig at det vitner ikke om veldig stor evne til analytisk tenkning, at man har en sånn holdning, men det er formildende omstendigheter ute og går her. Det synes jeg vi skal kunne si. Hvis du snakker om, tiden rett etter 22. juli, ja, så er jeg villig til å være overværende og forståelsesfull. Ja. Men det var jo bare en slags åpnings... Altså, det fortsatte jo. Ja. Og det er det med venstresiden, fordi de fortjener ikke grid, altså. De gjør det personlig. De går etter mennesket, ikke argumentene. Ja, det tror jeg dessverre du har mye rett i. Og det er en tradisjon som går helt tilbake til Marx, men særlig Lenin og en amerikansk radikaler som heter Saul Alinsky, som skrev en Rules for Radicals, og det er en liten bibel for demokrater og ytre venstre i USA, og han hadde som motto, du skal gå i strupen. Ja, akkurat den forfatteren og den boka, det var nytt for meg, så det var veldig interessant, det må jeg få sjekket opp, skjønner jeg. Men ellers så får jeg assosiasjoner i retning av Foucault, en av disse franske postmodernistene. Ja. Var det ikke han som snakket om repressive intolerance eller et eller annet sånt nå? Repressive tolerance, kanskje han kalte det? Det var Marcuse. Var det det, ja? Mm. Ok, men det var om å gjøre å undertrykke visse typer kritiske røster som motarbeidet de store utopiske visjonene til de vi her snakker om. Mm. Ja, ok. Mm. Men hva var det jeg skulle sagt? Undertrykkelsen som venstresiden har brukt systematisk. Jo, det var det jeg skulle si. At samtidig som vi har hatt disse erfaringene, så har det jo skjedd noe. Fordi de har ikke vunnet frem. De altså skrudde volymet opp
og kastet med så store steiner om tankegods. Du vet, Lars Gudle hadde sin glans, hadde virkelig fløy høyt. Ja. Med, han fikk formulere hva som skulle være reglene for offentlig samtale. Der var det ikke noe kristendom og humanistisk tankegods. Nei, det var, ja. Men jeg mener å ha registrert på disse 13 årene, ja, at toleransen har, altså det store samfunnet er blitt mer tolerant. Den boka du skrev, den er ikke noe provoserende i dag, fordi alle ser at du har fått rett. Ja, et stykke på vei kan jeg være enig med deg i det. Jeg er helt enig i at samfunnet som helhet, liksom mannen i gata så å si, eller allmennheten i det norske samfunnet, er blitt mer tolerante, og jeg tror vi ser flere ulike typer indikasjoner på det, men bottom line er at en større andel av befolkningen skjønner at det multikulturelle prosjektet ikke har bare positive konsekvenser. Og vi får jo daglige meldinger fra Sverige om alt det forferdelige som skjer der, og Norge haler innpå, ikke sant? Stadig mer knivstikking og ran og skyteepisoder og voldtekter og... Det er veldig urovekkende, og man må jo være blind og døv for ikke begynne å tenke, var det så smart det vi gjorde? Nylig har en svensk politiker gått ut og beklaget seg, en fra Moderaterna. Jeg kan ikke navnet hennes, for jeg har aldri hørt om henne før, men jeg tror dokumentet meldte om den nyheten, og jeg så lenket opp til en artikkel fra Expressen borte i Sverige. Så en erkjennelse begynner å synke inn mange steder, selv hos eliten, om at vi har kanskje gått litt vel høyt på banen. Ja. Og så er det viktig at både for seerne og oss, ja, at vi forstår at venstresiden ikke gir seg. Altså, for nå er det kampen mot Trump, det er kampen mot høyrefløyen, altså ved EU-parlamentet. Ja. Det er en brennmerking av normal opposisjon som skjer over hele Vesten. Ja. Ja, det tror jeg du har veldig rett i. Der tror jeg du er inne på noe veldig viktig. Og altså, vi må regne med at selv om folk flest begynner å bli betenkt, og folk ønsker å endre hvordan de stemmer ved politiske valg, så er det en hard kjerne av globalister og multikulturalister og wokere og hva vi nå har lyst til å kalle dem, en hard kjerne av disse folka som er fast bestemt på at koste hva det koste vil, de skal tvinge gjennom viljen sin. Jeg sa en ting i min bok Selvmordsparadigme, kom en forutsigelse, og det er: fordi det, hva skal vi kalle det, det multikulturelle prosjektet, i mangel av et bedre ord, det bygger på virkelighetsfornektelse og ønsketenkning. Og fordi det da med logisk nødvendighet vil bli mer og mer åpenbart for stadig flere at det gjør akkurat det, at det er ønsketenkning. Det er virkelighetsfornektelse. Man feier ting under teppet og skjønnmaler ting og så videre. Og fordi det faktisk er tilfelle, og fordi stadig flere vil oppdage det, så vil elitene tvinges til enten innrømme at de har holdt oss for narr, de har gjort ting som var uklokt, de har gått utover de demokratiske fullmaktene, de med rimelighet burde si at de hadde. Enten må de innrømme det, eller så må de steppe opp til mer og mer dristige løgner, og jeg synes dessverre det er det siste vi ser. De blir mer og mer frimodige til å kneble kritiske røster, undertrykke ubehagelige fakta, og spiller et stadig høyere spill. Fordi dette som skjer i Tyskland, ja, hvor, ja, de lufter jo tanken om å forby AfD. Ja, det har jeg lest. Som er altså landets nest største parti. Ja. Hver femte innbygger sier de vil stemme AfD. Ja, ja. Så sier, vi har en danske som heter David Gress, eller det var Lars Hedegaard som sa det, ja, at nå, det tok altså 79 år, nå er tyskerne tyskere igjen. Ja vel, ok. Ja, ja. Men hvis du begynner å ville forby et legalt parlamentarisk parti, ja, da er du på vei mot fortiden igjen.
Ja, altså det er jo et skritt i retning av en totalitær stat. Ja. Jeg må ta et forbehold her, og det er at jeg har aldri tatt og satt meg særlig godt inn i hva AFD står for. Jeg har bare fulgt det sånn helt fra sidelinjen og leser noen oppslag her og der. Og det kan godt hende det finnes elementer eller strømninger innenfor AFD som er betenkelige fra et demokratisk og menneskerettighetsbasert synspunkt. Det vil jeg ikke liksom avskrive i utgangspunktet, at det kan være sånne ting. Men det er klart, det å forby et stort politisk parti, den nest største i Tyskland, hvis jeg har forstått det riktig, det er ganske dramatiske ting. Og jeg ser på det som et symptom da, på at man klarer ikke helt å håndtere denne utviklingen, og man er veldig redde for hva folkets røst vil si i demokratiske valg. Vi ser det i USA, og vi ser det i Tyskland, og vi kommer ganske sikkert til å se det også i andre vestlige land. Jeg tror det. Det finnes jo ingen målestokk for å gå utenom de opptrukne veier når du kommer til venstresiden. Da kan du både si og gjøre akkurat hva du vil. Det kommer aldri noen korreksjon. Nei, og det gjelder over hele Vesten. Jo, men altså, det er jo bare å se på. Det verste er jo rettspleien i USA, hvor man ikke bare importerer 8-10 millioner illegale, men man lar de også slippe unna med alvorlige forbrytelser. Ja. Igjen, det er et felt du har fulgt mye mer nøye enn meg, men jeg er jo abonnent på Dokument, så jeg følger med på hva som publiseres, og jeg leser en rekke av disse kommentarene du kommer med, og jeg er ikke i tvil i det hele tatt om at jeg mener, hvis halvparten av det du skriver er sant, så er USA i store problemer. Og jeg får en assosiasjon når vi snakker om det, og det er en av mine favorittforfattere. Han heter Jonathan Haidt. Han er jo verdensberømt etter hvert. Han kaller seg selv for en moralpsykolog. Han har gjort mye empirisk forskning på hvordan mennesker navigerer i et landskap med ulike moralske fordringer og veier forskjellige idealer opp mot hverandre og lander på det ene eller andre eller tredje standpunktet. Det som er spesielt interessant med Jonathan Haidt akkurat her i denne sammenheng, det er at han har gått veldig høyt på banen for et år eller to siden med flere store intervjuer og artikler, hvor han advarer på det aller sterkeste om at hele det amerikanske demokratiet står i fare for å kollapse, fordi det er en polarisering som er så sterk at særlig de to store partiene, og kanskje enkelte andre også, men demokraterne og republikanerne, de klarer ikke lenger å snakke sammen på en fornuftig måte. Det blir bare skyttegravskrig ut av det, og skittkasting og beskyldninger. Og på den måten er det vanskelig å få et velfungerende demokrati. Og jeg har jo sett flere analytikere som for eksempel Sam Harris, en veldig kjent ateistisk forfatter borte i USA, som har folk i sitt podcaststudio, og de vrir seg i vonde nærmest ved tanken på hvordan det kan komme til å gå etter valget i november nå i år, i 2024. Enten det blir Biden eller Trump som vinner, så kan det bli veldig alvorlig etterspill etter det. Og med dramatisk senket tiltro til demokratiet hos store befolkningsgrupper i USA. Så det er et svært tema, og det er grunn til å være på vakt og følge litt med på hva som skjer i USA. Det tror jeg er forsiktig sagt. Du vet, men nyskapingen skjer på konservativ på høyresiden. Okay. Og det, det er, altså, de har vunnet debatten i USA. Altså, og derfor er det en veldig interessant symmetrien mellom 60-70-årene og de årene vi lever i nå. Ja. Fordi da overtok, på 60-70-tallet venstresiden, overtok hegemoniet innen kulturen, innen akademia, og etter hvert også i politikken. Men da de overtok politikken, så var det begynnelsen på korrupsjon og oligarki. Men nå ser jeg det motsatte, altså at det er høyresiden som har de spenstigste tankene. Ja. Og rett og slett fordi de er fornuftige, de er åpne, akkurat sånn som du og jeg snakker sammen, for da skjønner jeg at jeg kan lære noe av deg.
Men det er ikke sånn hvis du er på venstresiden. For der er det, det er noen rammer, og hvis du beveger deg utenfor de, så er du vekk. Akkurat som i de totalitære. Nettopp. Det er klart, høyresiden er jo et ganske vidt og begrep, men så man må kanskje være litt forsiktig med å generalisere om liksom alle på høyresiden sånn og sånn, men at det på høyresiden finnes en del tenkere, akademikere, forfattere, journalister, som i større grad enn sine motparter på venstresiden faktisk har sannhet som en ledestjerne. Mm. Det vi ønsker er å avdekke sannheten, mens det tror jeg er en viktig faktor her, mens vi ser dessverre at ikke alle, men mange på venstresiden, de har svarene på forhånd, og så leter de etter bekreftelser på dette her. Sånn, at graden av ærlighet, mener jeg vi kan konstatere, er annerledes på høyre og på venstresiden, og ærlighet varer lengst. Men det er ikke dermed sagt at vi kan være sikre på at USA eller EU eller hele den vestlige verden vil klare å korrigere kursen. Vi er virkelig i en alvorlig situasjon, sånn jeg vurderer det. Det er vi. Ja. Og jeg tenker på, altså fordi vår erfaring med 22. juli er viktig som et historisk aktstykke. Ja. Fordi vi gjorde en erfaring som venstresiden er ute av stand til å beskrive. Og du, jeg var innkalt som vitne, sammen med Bruce Bauer. Ja, husker du. Og vi slapp. Ja. Jeg husker ikke hva som var, jeg tror det var en juridisk formulering som gjorde at vi kunne si nei, men du stilte opp. Ja. Og da opplevde du noe av det at du hadde fått en rolle de ville putte deg i. Ja, helt klart. Altså, jeg gjorde en vurdering frem og tilbake og tenkte at ja, men noen fra den konservative siden må være villig til å ta den belastningen der. Så jeg sa til mine nærmeste og til min arbeidsgiver at ja, men jeg gjør min borgerplikt, jeg stiller opp. Mm. Men jeg synes jo Geir Lippestad og hans team behandlet meg på en veldig dårlig måte, og dommer Wenche Arntzen, enda verre kanskje, hun var veldig nedlatende og belærende og arrogant på tynt grunnlag, sånn jeg ser det. Jeg skrev en artikkel om dette her, som ble publisert i tidsskriftet Samtiden, så vi får se om det blir mulig å kanskje republisere den på et eller annet tidspunkt. Men jeg mener det var kritikkverdig, og at norsk rettsvesen ikke levde opp til de idealene vi har om rettssikkerhet og det å kunne føre vitner som taler selv den verste forbryters sak i en viss forstand. Nå må jeg understreke, så ingen misforstår her. Jeg forsvarte ikke et sekund terroren han hadde begått, men jeg argumenterte for at han var tilregnelig, og at han burde idømme straff, strengest mulig etter min mening, men det skulle ikke jeg uttale meg om, men at han skulle straffes, ikke idømmes tvungent psykisk helsevern, som var alternativet hvis han hadde blitt kjent utilregnelig. Jeg har full respekt for at det er ulike synspunkter på det, men jeg sa meg villig til å bistå Lippestads team i å argumentere for tilregnelighet. Og det gjorde jeg, men det kostet meg ganske dyrt. Det husker jeg. Ja. Du, hvorfor jeg tar det opp, er ikke for å rippe opp i gamle sår, men fordi det er jo interessant for en som var observerte og deltok den gangen. Ja. Både i debatten og du også med i rettsprosessen, og den som går for Oslo tingrett nå, i rettssal 250, det er samme rettssal. Er det det? Samme rettssal, Sanyar Matapour. Det er til og med samme sakkyndige, Pål Grøndal og Synne Sørheim. Ja, vet du, jeg kjente igjen navnet, jeg så det på Dagsrevyen, eller ja, stemmer det. Så, og en til den tredje, men så hva, det er, i storsamfunnet, ja, da mener jeg de hovedstrømsmediene, de gjør seg ikke noen tanker, vet du. Tanker om? Å trekke linjer fra, i 2011, så aha, var det altså en norsk nordmann som ble massemorder, og det faktisk en størrelsesorden som gjør han til en av de verste i vestlige historier i nyere tid. Ja.
Og så har vi nå fått en islamist som gikk løs på Pride. Og det er jo en konflikt innad i det offisielle selvbildet. Fordi her var det altså ikke en høyreekstremist som slo til, det var en islamist. Ja. Og det har eliten store problemer med å erkjenne og reflektere over. Ja, det tror jeg du har helt rett i. Men vi bør virkelig erkjenne og reflektere over det. At vi har nå midt iblant oss en minoritet i minoriteten. La oss ikke generalisere og dra alle muslimer over en kam. Men altså det finnes, la oss bare kalle dem islamister, eller fanatikere, eller ekstremister, eller fundamentalister. Vi kan bruke flere litt ulike betegnelser som er omtrent den samme gjengen. Disse folkene er farlige. De hater vårt demokrati, vårt frie samfunn. De hater den måten som våre vestlige demokratier er organisert på. Og de har en klar målsetting om å ødelegge samfunnet vårt. Det er min klare oppfatning. Og Sanjar Matapour er da bare en representant for dette. Og selv om han er ekstrem, altså jeg mener det er ikke så veldig mange islamister i Norge som er villige til å risikere over 20 år i fengsel for å få skutt et par Pride-sympatisører eller noe sånt nå. Det er noen få. Men det er ganske mange islamister i Norge som er veldig ivrige etter å rive ned det samfunnet som de har kommet til. Og jeg mener at det er særlig én ting som de siste månedene har gjort det tydelig for enhver som er villig til å se sannheten i øynene, at vi er i ferd med å få et ganske betydelig problem. Og det er alt som har skjedd i etterkant av 7. oktober-terroren som Hamas begikk mot Israel. Og jeg kan si det med en gang så jeg får sagt det. I går brukte jeg over 2 timer på å sitte og se på et streamet møte fra Universitetet i Oslo, hvor en palestinsk lege og aktivist, kanskje han også er journalist og forfatter, det er jeg ikke helt sikker på. Hva heter han? Husker du? Nei, aldri hørt navnet hans før, så det okay. Klarer jeg ikke å memorere. Hadde jeg visst vi skulle snakke om ham, skulle jeg notert det og hatt med en lapp, vet du. Men altså, dette var en ganske høyt profilert sak, fordi han fikk en sånn pris oppkalt etter han sosialmedisineren, hva het han? Per Fugelli, ja. Så en slags ærespris til minne om Per Fugelli, deles ut en gang i året. I år var det han som fikk den. Og det som slo meg når jeg satt og så på dette her, det er at her kommer, tror det var viserektor på universitetet, flere professorer fra Universitetet i Oslo som innleder og det ene med det andre. Mats Gilbert var der. Wasim Sahid var der, han kjendislegen som har egen YouTube-kanal. Noen studentledere fra studentorganisasjoner var der. Absolutt alle som sa noe i går, i løpet av 2 timer og 15-20 minutter, var helt klart, entydig, uten noen form for nyansering, anti-Israel, pro-Palestina. Og jeg tenker, ålreit, man har valgt å gi denne prisen, en prestisjetung pris, antar jeg, til en palestinsk aktivist, og det er kanskje ikke dagen for å invitere Israels ambassadør til Norge, eller Konrad Myrland fra MIF, eller noe sånt. Jeg skjønner det. Men altså, dette var så ensidig, så kompakt, så totalt blottet for nyanser, at jeg opplever det som skremmende. Jeg håper at det opptaket vil bli gjort tilgjengelig i ettertid, for de som ikke tilfeldigvis fikk tips som jeg fikk, og kunne sitte og følge med der og da, direkte overført, sånn at det blir mulig for andre å gjøre en analyse. Jeg mener at det er ikke bra at universitetet så fullstendig ensidig som dette går. Altså det er jo en hårsbredd fra å være antisemittisme, det vi var vitne til der, mener jeg. Ikke bra. Jeg savner nyansering, jeg savner balanse. Var det noen reservasjoner for Hamas overhodet? Ja, kanskje
indirekte, hvis jeg skal legge godviljen til, ja. Så var det minst en av de som var fremme på podiet med mikrofonen, ja. Som snakket om den forferdelige terroraksjonen 7. oktober. Okay. Sånn at man i hvert fall på en måte markerte at der syns de at Hamas, i hvert fall den ene personen, ja. Kanskje var en til, mm. det husker jeg ikke om det var en eller to, ja. Markerer at det syns de var å gå over streken. Men ellers så mener man at Hamas kjemper en legitim motstandskamp mot den ulovlige okkupasjonen og alle disse standardformuleringene som brukes når man snakker om Gaza og Vestbredden og blokade og konsentrasjonsleir og at Hamas tar forsyningene som kommer inn over grensepasseringene inn i Gaza og fordeler dem til sine egne soldater og med vilje sulter ut befolkningen, altså sivile palestinere. Det blir ikke nevnt med et ord, men bare ensidig kritikk mot Israel som man mener prøver å skape en hungerskatastrofe på Gaza. Vel, israelerne er kanskje tøffe og harde, og de kunne kanskje ha sluppet inn mer enn det de gjør, men altså, det hører med, mener jeg, og i hvert fall gjøre oppmerksom på at vi har troverdige rapporter om at Hamas hindrer at nødhjelpen virkelig kommer til de som trenger det mest. Det var helt fraværende. Det perspektivet hørte jeg ingenting om i går. Det synes jeg er kritikkverdig. Enkelt og greit. Altså, jeg synes det er uhyggelig, det er skakende, og det sier noe om at det offisielle Norge, for dette er ikke vanlig kvinne og mann, nei. Har på en måte gått fra vettet. De er ute på en reise. Akkurat som vi snakker om at vi har gjort en reise på 20 år, så er disse på vei inn i noe. Og de forstår det ikke selv, og de kan komme til å nedkalle noe, først og fremst over norske jøder, men også over befolkningen som sådan. Ja. Fordi dette er ikke spøk. Nei, ikke bare kan de komme til å gjøre det, jeg mener jeg er ferdig med å gjøre det. Ja. Altså han ene, som vel var selv palestiner, ene studentrepresentanten som satt i paneldebatten som var etter at prisvinneren hadde holdt sitt foredrag på 3 kvarter eller 50 minutter eller noe sånt nå. Ja. Han kom med en uttalelse som jeg håper vi kan få gravd frem når opptaket eventuelt blir gjort tilgjengelig, hvis ikke UiO vil legge lokk på det. Mm. Hvor han snakker om at når vi har vunnet vår rettferdige seier og knust, eller fått slutt på okkupasjonen og alt dette her, ja. Da må Israel og alle som har støttet Israel betale prisen for det de har gjort. Oh. Sånn at han gikk langt, mener jeg, i å antyde at hevnens time nærmer seg. Alt og alle som har støttet Israel og Israels rett til å eksistere de siste 75 årene, og vel så det, de må nå snart få unngjelde for det de har gjort. Og igjen, ikke et ord om Balfour-erklæringene, eller San Remo-konferansen, eller FNs vedtak i 1947, og disse tingene som andre kan veldig mye bedre enn meg, men nå har jeg satt meg litt bedre inn i det enn jeg hadde gjort før, i tiden som er gått etter 7. oktober. Altså, det internasjonale samfunnet ga jo sitt ja til at staten Israel skulle bli opprettet, og at man 75 år og vel så det senere mener at hele staten Israel skal avvikles, når vi alle skjønner at det vil med nødvendighet føre til blodbad. Altså skulle Hamas få viljen sin og den israelske staten bli utslettet, så vil konsekvensene bli helt ufattelige for flere millioner mennesker som ikke var med og etablerte staten Israel den gangen i 1948, for de er jo stort sett døde nå, selv om noen av dem helt sikkert lever fortsatt. Men altså, man snakker om uskyldige sivile, kvinner og barn som lider på Gaza. Ja, det er jeg helt enig i. Det er hjerteskjærende å se en del scener fra Gaza. Og selv om IDF prøver å gjøre så godt de kan for å skjerme sivile, så går det sivile liv tapt. Og jeg ser at militære eksperter har sagt at få om noen vil ha klart å skjerme sivile bedre enn det IDF har gjort disse månedene, for det er ekstremt krevende. Men altså, hva med sivile, hva med kvinner og barn som i dag lever i Israel? Jeg hørte ingen som antydet noen slags bekymring for hvilken skjebne de går i møte hvis Hamas vinner frem. Men det kommer de jo ikke til å gjøre, fordi her er det jødene
og holocaust mot en fiende som vil ha holocaust 2.0. Ja, det er det det er. Det er veldig. Og her er det da en stat som er meget kapabel til å forsvare seg, og som forstår tegninga, og de har en stor del av både det konservative og liberale USA i ryggen. Mm. Ja, en betydelig del av det. Ja. Ja, det er grunnen til at Biden ikke tør å slutte med våpen, ja. Fordi jødene i USA har stor innflytelse, og de har, det er det evangeliske, det kristne, som så takk Gud for USA. Men vi er blitt så avkristnet, og vi tilber jo, altså den røde siden tilber jo på en måte en ny avgud, som er en krigsgud. Ja, kan du si. Fordi hvis du ser på hva de gjorde, og dette har jo pågått over mange år, Ole Jørgen, fordi det begynte med PLO og flykaplinger og svart september, og venstresiden har vært med på ferden hele tiden. Og da er det virkelig møte ved milepælen, for de ble hysteriske over 22. juli, og nå står de altså ved en dør hvor de, jeg mener de har gått over terskelen til noe som er Breivik gange i entepotens. Ja, i hvert fall har potensial til å kunne bli det. Ja, men og, 7. oktober er jo det. Ja, ja, ok, det er det du mente. Skjønner du? Ja, jeg trodde du så litt fremover, nei, men du ser noe mot tilbakeover. Fordi jeg har sagt dette skal vi gjøre igjen og igjen og igjen. Ja, det har jeg sagt. Og allikevel så later norske medier og akademikere som de ikke hører det. Hensikten hellige middelet ser ut til å være den bakenforliggende tankegangen. Det er klart, Israel har et veldig stort problem i den forstand at USA risikerer jo å bli en skygge av seg selv på grunn av de ekstreme problemene som er internt i USA, og som for eksempel Jonathan Haidt, som jeg nevnte her i sted, har advart mot. Men jeg er enig, det virker jo helt urealistisk at en militær organisasjon som Hamas, eventuelt godt hjulpet av islamsk hellig jihad og Hezbollah og Iran, som sitter og trekker i trådene bak der. Ok, det å få has på Israel og IDF, det skal litt til. Så får vi se hvor avhengig Israel og IDF er av forsyninger av våpen og ammunisjon fra USA eller andre vestlige allierte. Det har ikke jeg oversikt over. Men jeg skal driste meg til å komme med en liten spådom her nå. Jeg tror det er bare et tidsspørsmål før vi kommer til å se terror begått i vestlige land, motivert av det som nå skjer i Midtøsten. Hvor man ønsker å ramme kanskje først og fremst jøder i vestlige land. Det er ikke for ingenting at jøder i både Norge og mange andre vestlige land er nervøse og lurer på hvor skal vi gjøre oss og hvordan skal dette gå. Men bare det å tale Israels sak, og bare det å si at når alt kommer til alt, og selv om det er blitt sagt og gjort mye galt av Israel og jøder både før 1948 og i tiden etterpå også, og jeg mener, Odd Karsten Tveit har jo dokumentert en ganske del ting i boka si, som selv om den er tendensiøs og ensidig, så er det en del faktaopplysninger der som er urovekkende og som bekymrer enhver som er opptatt av hvordan det skal gå med jødene fremover. Men altså, det er en ekstrem intoleranse for alt og alle som mener noe annet enn at Israel må avvikles. Og det hatet stikker veldig dypt, så vidt jeg kan bedømme, og jeg tror jeg har bedre antenner på det feltet enn mange, fordi jeg kjenner såpass mange muslimer, jeg har hatt mye kontakt med det muslimske miljøet i mange år. Jeg er skremt av en del av det jeg har sett og hørt, inkludert fra folk jeg kjenner ganske godt, hvor den manglende evnen og viljen til å se nyanser og til å kunne si på den ene siden sånn, på den andre siden slik, og se saken både fra palestinernes og israelernes synspunkt, den glimrer med sitt fravær. Og jeg tror at vi kommer til å se en del fæle ting i USA, i Europa, inkludert Skandinavia og Norge, er jeg redd for, hvor
jihadister, motivert av det som skjer i Midtøsten akkurat nå, og som har skjedd der siden 7. oktober, vil begå terror. Og sånn sett så tenker jeg at 7. oktober, altså Hamas er jo, hva skal jeg si, de er dyktige taktikere, og det er mange analytikere som har sagt at det de gjorde er på en måte helt briljant, sett fra det maksimalt kyniske synspunktet. De har oppnådd mye av det de ønsket å oppnå, og de offrer velvillig sine egne sivile, kvinner og barn, for det fremmer deres egen sak i det lange løp, sånn de ser det. Men de har også ved terroren 7. oktober gitt et slags startskudd for ytterligere voldelig jihadisme, også andre steder enn bare akkurat i Israel, eller de okkuperte områdene som de kaller det. Du vet at Osama bin Laden hadde samme plan med 9-11. Ja. Det var at USA skulle slå så hardt tilbake at det utløste et opprør i hele Umman. Ja, nettopp. Ja, sånn at det ble en sivilisasjonskrig, ja, eller religionskrig. Ja. Men jeg vil spørre deg, siden du sier det at du kjenner mange. Ja. Jeg har på fornemmelsen av at når muslimer kommer til Europa, eller Vesten, så blir de radikalisert her. Jeg tror dessverre at det stemmer for en dels vedkommende. Ja, jeg tror det. Og i den grad det er en korrekt observasjon, og jeg tror altså at for noen så stemmer dette her. Og det er ikke så veldig vanskelig å forstå at det kan være nærliggende å komme til land som er, hvis vi skal bare bruke et enkelt ord, da, si de er dekadente. Altså man har forlatt det verdigrunnlaget som gjorde at Vesten og den vestlige sivilisasjonen ble det vi kjenner den som, og som har frembrakt demokrati og rettssikkerhet og alle disse godene, særlig dette med respekten for menneskeverdet. Den sivilisasjonen som frembrakte disse tingene er jo i ferd med å begå selvmord, da, som jeg har skrevet en bok om. Og muslimer kommer til Vesten, inkludert Norge, og blir jo helt oppgitt over en del av de tingene de observerer og ser, og tenker aldri i verden om mine barn skal bli preget av dette her. Og det er klart de motsetter seg med nebb og klør og blir for tett integrert i en sivilisasjon som de bedømmer som å være på vei mot stupet, på vei til å begå selvmord. Mm. Og jeg har skrevet om det, blant annet i Aftenposten, husker jeg, for en god del år siden, det må jo være mer enn 10 år siden antagelig, at det er jo på en måte slik da, at både muslimer og andre diasporer som vi har her i Norge og i Vesten, holder opp et slags speil for oss. Og deres avvisning av den kulturen som vi i dag har frembrakt, med vekt på pride og rosa kompetanse og indoktrinering av barn helt fra barnehageralder av, og så videre og så videre. Det er en mengde ting som går fullstendig i strid med tradisjonell muslimsk tenkning omkring familie og kjønn og kjønnsroller og ansvarsområder og hvordan ting skal være. Vi fremprovoserer jo denne radikaliseringen, mener jeg, ved vår uvettighet. Og det er jo sånn sett nesten, skal vi si, tragikomisk da, å se at de samme folkene som presser på for stadig å gå stadig lenger i normoppløsende retning, de er også kjempeivrige på å hente enda flere innvandrere hit, som står for helt andre ting. Fordi de, i likhet med Jon Michelet i sin tid, ser på innvandrerne som et nyttig verktøy, en brekkstang, for å få slutt på det de synes er negativt og galt med hvite mennesker og kristendom som mange av dem ikke er særlig glad i, og alt det tradisjonelle som har pleid å prege våre samfunn, det vil de ha vekk. Og de ser på muslimer som en spesielt nyttig alliert i kampen mot alt det bestående, alt de mener er galt, alt de vil ha vekk. Men jeg tror jo de har foregnet seg ganske kraftig da, når det gjelder hva slags folk de så å si har gått til sengs med. Men jeg har jo førstehånds kjennskap til, altså observert med egne øyne, hvor tette forbindelser det er mellom visse politiske partier i Norge og de muslimske miljøene, de muslimske menighetene. Det er
Og det tror jeg er en viktig grunn til at muslimske organisasjoner som Islamsk Råd Norge eller Muslimsk Dialognettverk, som er de to store paraplyorganisasjonene, de sitter stille i båten og sier ikke så veldig mye når barna deres blir indoktrinert med rosa kompetanse i barnehage og skole. De liker det ikke, men de sier ikke noe foreløpig, fordi tror jeg, det er min spekulasjon, hvorfor de ikke sier noe. Altså, det er et faktum at de ikke sier noe. Og de vet veldig godt at de burde ha sagt noe, men de gjør det ikke. Og jeg tror det er fordi de ønsker å please. Enten det er byrådet i Oslo som skal gi grønt lys for bygging av nye moskéer, eller hva det måtte være de ønsker å søke om. Eller det er Jonas Gahr Støre og hans regjering. Hvis velvilje de ønsker å ha for å kunne drive med en del av de tingene som de ønsker å drive med. Det kan være i og for seg helt legitimt, de ønskene de har og det de ønsker å drive med, at de ønsker politisk innflytelse, det er jo ikke kritikkverdig i seg selv, men jeg mener det er betenkelig at det er har vokst frem såpass tette bånd mellom visse politiske partier på venstresiden og disse muslimske miljøene. Ta med Høyre, ja. Ja, ikke sant? Ja, det er sant det. Nå må vi innlemme Høyre her. De har jo markert veldig tydelig i Oslo at de skal ikke være noe dårligere enn Raymond Johansen og hans byråd. Så det er, ikke sant, vi ser at den muslimske diasporaen i Norge har en mye større innflytelse på det politiske livet i Norge enn deres rene antall skulle tilsi. Fordi at de er blitt en slags blokk som politikerne er veldig opptatt av å please, og de vil veldig gjerne ha stemmene deres ved valg. Du, mens du snakket, så tenker jeg på disse kristne, jeg kaller det sekter, som myndighetene har begynt å gå etter. Mm-hmm. Jeg tenker særlig på Jehovas vitner, ja, som ble rett og slett fratatt status som trossamfunn. Okay. Ja, og mistet mange millioner i støtte. Ja, det siste har jeg fått med. Ja, og nå var det da denne skolen på Sørlandet. Det var i natt, eller i går kveld. Samfunnet? Ja, stemmer. Nettopp, ja. Ja. Altså, dette er snakk om veldig små. Men det var behandlingen med Jehovas vitner, gjaldt jo behandling av hva skal jeg si? Avhoppere? Ja, ikke sant? Som var alt for streng og uvennlig, ekskluderende. Og med dette samfunnet så gjaldt det blant annet lærebøker hvor det sto at mannen er herre i huset og så videre. Ja, stemmer. Og da må jeg tenke på hva myndighetene våre støtter. Jeg fant et bilde av Støre som var på besøk i Islamic Cultural Center, tror jeg det var. Hvor hun, kvinnen med hijab, som sto på APs liste, valgliste, fikk lov til å komme ned fra galleriet. Okay. Fordi Støre var der. Ja. De skjer det ingenting med. De blander ikke statsforvalteren seg inn i det helt tatt. Og dette viser, jeg tror at det er en av grunnen til at muslimene sitter stille i båten. Fordi de får alt. Alt kommer til dem. Ja, der er du inne på noe. Før vi fortsetter, så må jeg bare for ordens skyld si en ting. Jeg har ved en rekke anledninger vært til stede på for eksempel da, seminarer som ble avholdt i ICC. Islamic Cultural Center. Okay. Og når det er for eksempel da seminarer hvor en foredragsholder snakker om et aktuelt tema og sånt nå, da sitter både kvinner og menn i den samme salen. De sitter ikke nok i hver sin avdeling, så det er ikke noe unikt og helt spesielt at hun fikk liksom lov å være der i den salen. Det er bare ved visse anledninger at kvinnen ikke er velkomne der. Nemlig når det er fredagsbønn for eksempel. Det var det det var. Og jeg tror det var begynnelsen på ramadan, ja. Ok. Ja, jeg kjenner ikke detaljene i det, men altså, det er ikke noe generelt forbud for kvinner om å gå inn i den store bønnesalen i ICC. Det er det ikke. Men det var en ting jeg ble stående her og tenke på. Men dette vi snakker om nå er jo ikke tema i debatten. Nei. Det å se ting fra flere sider her, og se det fra et norsk synspunkt, er ikke lov. Nei.
Men nå husker jeg hva det var jeg kom på når jeg hørte hva du sa. Altså, myndighetene har gått etter Jehovas vittner og etter samfunnet der nede på Sørlandet. Og en som fortjener honnør for å ha vært veldig klar og tydelig rundt dette her, er Vebjørn Selbekk, som er sjefredaktør i avisen Dagen. Han har vært veldig tydelig med lederartikler og kommentarartikler, og kanskje på andre måter også, om at det her er illevarslende. Fordi, og det, jeg får en assosiasjon til dette diktet, vet du, at først kom de etter sånn og sånn, men det brydde jeg meg ikke om, for jeg var ikke jøde eller hva det måtte være, sånn kommunist, ikke sant? Ja. Vel, først kom de etter Jehovas vittner, så kom de etter samfunnet, og jeg var ikke medlem av noen av delene, så jeg brydde meg ikke så veldig om det. Og jeg vil skryte av Vebjørn Selbekk her, han har vært veldig klarsynt, for det dette handler om, så vidt jeg kan bedømme, det er at politikerne, regjeringen og andre posisjonerer seg for å kunne helt fullstendig forandre på det prinsippet som har vært gjeldende i Norge helt siden lov om trudomssamfunn og ymist anna, som jeg mener å huske at den heter, ble vedtatt en gang på 1960-tallet, tror jeg det var, nemlig at alle i Norge betaler skatt, og når regjeringen, eller Stortinget eventuelt, da, bevilger så mye penger over statsbudsjettet til å støtte virksomheten i den norske kirke, så skal en forholdsmessig andel av disse midlene gå til alle frikirkesamfunnene, og også moskéer og buddhister og hinduer og hvem det måtte være. De skal få per hode like mye som det man har gitt til statskirken, eller den norske kirke. Så man deler på antall medlemmer i den norske kirke, og så sier man at det blir litt over 1000 kroner per person per år, og den støtten. Det er ikke statsstøtte, det er refusjon av kirkeskatt, egentlig, som vi alle betaler over skatteseddelen, og som vi har rettmessig krav på i et demokratisk samfunn. Men dette prinsippet ønsker man å endre på, hvor man heller vil si at ja, men du må jo oppfylle visse krav hvis du skal få statsstøtte. Man bruker helt bevisst det ordet statsstøtte, selv om det er misvisende, og de vet at det er misvisende. Men de bruker det likevel, for det tjener deres sak. Du må føye deg etter vår ideologi på en rekke områder, og hvis ikke, så vil vi holde pengene tilbake og si at nei, men vi kan ikke støtte virksomhet som går imot den rådende ideologien. Og det er en ganske farlig tankegang, fordi at det er ytterligere et lite, men likevel viktig skritt i retning av et stadig mer totalitært samfunn. Veldig, veldig ubehagelig å tenke på hvordan myndigheter som beviser på en rekke områder at de mangler gangsyn, de skal liksom sitte og bestemme hva vi skal få lov å tro, og hva vi skal få lov å mene, og hvilke idealer vi ønsker å fremme for barna våre og ungdommene våre, og hva slags forkynnelse som skal være i den ene eller andre menigheten. Der vil de komme inn og være med og bestemme. Og si at ja, men ok, hvis du forkynner slike ting, hvis du mener ditt, hvis du mener det, da vil du miste masse penger. Det er maktmisbruk, mener jeg. Jeg ville bruke uttrykket en ny paternalisme. Gjerne det. Fordi det er det som etterkommere av min generasjon, er de som styrer Norge nå. Ja, 68-ere. Ja. Og de var anti-autoritære, men det er jo de som er blitt autoritære. Ja, ikke det rart? Fordi de vet best. Og nå er de i ferd med å implementere nye regler. Hun, jenta som er justisminister. Ja, Mehl. Ja. Ja. Du skjønner, det som er vanskelig er at de innfører regler for et godt formål, men som kan misbrukes. Ja, klart det. I dag var det om at hun har myket opp sånn at staten eller politiet kan beslaglegge de kriminelles verdier uten rettsprosess. Og det er klart at det har noen betenkelige sider. Ja, for det kan fort brukes mot andre enn bare akkurat de kriminelle. Og det er det samme som avlyttingen av dette internsambandet de hadde, som var kryptert. Altså, staten blir mer og mer penetrerende, og det er den gode hensikt som rettferdiggjør metodene. Og hun var nettopp i Malmø, og der sa hun at der har de oppfunnet kruttet, for der har de funnet ut at hvis de behandler de kriminelle som grupper, sånn at de er ansvarlige for hverandre, så kan de bure inn
gjengene, og så er problemet, om ikke løst, så i hvert fall blitt mindre. Men det er jo veldig vanskelig når man som liberaler da må begynne å forsvare kriminelle. Ja. For det er rett og slett det du må lure på. Ja, ikke sant? Ja. Ja, altså det er noen skikkelige tankekors her. Ja. Men jeg har jo skrevet om det i hvert fall i noen innlegg og artikler her og der. Og kanskje, jeg tror kanskje også jeg har skrevet om det i minst en av bøkene mine. Og det er at jo lenger denne utviklingen får lov å pågå, jo mer ekstreme forhold vi skaper eller tillater at oppstår i samfunnet vårt, jo mer ekstreme virkemidler må til syvende og sist tas i bruk hvis vi skal klare å få kontroll over situasjonen. Og jeg har sagt flere ganger, jeg har problemer med å se hvordan en demokratisk rettsstat som Sverige ønsker å være, skal kunne klare å ta kverken på, eller ta knekken på, er bedre uttrykk kanskje, disse kriminelle gjengene, som altså har 62 000 medlemmer, sa svensk politi nå for ikke så veldig lenge siden, hvorav var det 11 eller 14 000 som er virkelig aktive, så å si, yrkeskriminelle. Hvordan skal klare å få has på disse gjengene, få slutt på dette uvesenet som de representerer, og den infiltrasjonen av institusjoner rundt omkring i samfunnet som de er i ferd med å oppnå, det blir ikke lett innenfor rammene av en demokratisk rettsstat. Jeg skjønner nesten ikke hvordan svenskene skal få det til, selv om de begynner å våkne der borte nå. Og en annen ting, litt tankekors i den forbindelse. Jeg skrev for mange år siden, og da snakker vi type 2005, 2006, 2007, at det svenskene gjør med sin hodeløse innvandringspolitikk og manglende integrerings- og kriminalitetspolitikk, det er et svik ikke bare mot svenskene og Sverige og det svenske folket, det er et svik mot resten av Skandinavia, særlig Norge, som får problemer rett i fanget, også Danmark selvfølgelig. For den kriminaliteten som nå blomstrer i Sverige er i full fart med å gjøre sitt inntog både i Norge og Sverige, kanskje også i Finland, det kjenner jeg ikke til. Men og sånn sett er jo det svenske politikere har gjort de siste 30-40 årene, er jo, det er en skam for Sverige, men det er en skam for hele den vestlige sivilisasjonen at et land kunne så til de grader svikte de idealene som vi burde holde høyt i hevd. Men her er det disse dilemmaene og ansvarsflukten som du beskriver der, gjelder jo også norske politikere, ja. Fordi vi er blitt det rikeste landet i verden, omtrent, i hvert fall i den vestlige verden. Ja. Men Ole Jørgen, nå begynner jeg vil ikke si jeg blir sliten, men jeg tror litt seerne synes at nå har vi hoppet lenge nok, men jeg ser at vi har temaer til hvert fall to samtaler til. Ja, det kan hende. Fordi det er noe med å vi ikke bare gå på overflaten, at vi borer litt dypere. Så jeg da vil jo invitere deg tilbake til å snakke om din religiøse reise. Og det med jødene, 7. oktober, og vestens ansvar. For det er to store temaer. Ja. Vi får altså jeg er helt åpen for det og sier tusen takk. Jeg skal gjerne komme tilbake. Og så er det sånn, som jeg sa veldig tidlig i samtalen vår i dag, at det som skjedde etter min bokutgivelse i 2010, Selvmordsparadigme, og terroren i 2011 med Breivik, og rettssaken hvor jeg ble tauet inn som såkalt sakkyndig vitne, det påførte meg og mine nærmeste så store personlige, eller så store påkjenninger i yrkesliv og privatliv, at jeg har måttet ta hensyn til det i alle år som er gått siden da, og jeg enda ikke, selv om jeg har blitt pensjonist, så er jeg ikke helt liksom fri, det er fremdeles noen ting jeg må tenke litt på og ha i bakhodet, men inshallah, som muslimene sier, ikke sant? Men det var jo bare en sånn innskytelse jeg fikk her og nå. Men la oss se om ikke det kan legge seg til rette for noen nye muligheter. Det har vært veldig hyggelig å være her og snakke med deg i dag, i hvert fall. Du, jeg skjønner veldig godt det du sier. Og jeg skal bare si at han som nettopp gikk her, du vet Kent Andersen. Ja. Han mistet jo også jobben. Ja. Han mistet den på grunn av en kronikk han skrev i Aftenposten året i forveien.
sammen med Christian Tybring-Gjedde. Jeg husker den kronikken. Skjønner du? Ja, ja, ja. Det er ytringsfriheten i Norge. Ja. Og at ikke pressen har reflektert over seg selv og sin egen rolle, er nesten ikke til å forstå. Det er som, ja, nå begynner jeg, men altså, det er som de er fått en ny radikalisering. Som litt sent, når de er kommet opp i året, så fordi dette minner jo om som vi var i 60-70-årene, og nå er de der igjen. Det er bare ballet på seg. Ja, du sier noe. Altså, man kan lure, virkelig. Det er grunn til å stille spørsmål ved disse tingene. Ja. Det er det. Fordi det er noe radikalt og nihilistisk ved den norske eliten, ja, som før var en liten gruppe, og nå er blitt en stor. Ja. Altså, vi har å gjøre med en formidabel motstander, for å si det sånn. De har veldig momentum, de har rår over store maktmidler. Og jeg tror ikke det finnes noen enkle og greie løsninger på det uføret vi har kommet opp i. Men jeg ser jo og skjønner at det er stadig flere som våkner og innser at i øyeblikket så er vi på vei mot stadig større problemer på en rekke viktige samfunnsområder. Men det skal mye til å snu skuta. Det er litt sånn Titanic-følelse. Så... Men derfor trenger vi stemmer som deg, Ole-Jørgen. Så takk for at du stilte opp. Bare hyggelig. Gleden er på min side. Ja, jeg tror på skjebnens luner, og at det ikke var tilfeldig at våre veier krysset hverandre igjen. Takk skal du ha. Jeg er min tilslutning til det. Og så sier vi god påske. Ja. Til seerne. Det gjør vi. God påske til alle sammen.